Jeg husker veldig godt da jeg flyttet til Oslo, og hvor spent jeg var. Jeg kjente ingen i byen, og jeg visste ikke hvor noen ting var. Men det går veldig fint. Man kommer heldigvis veldig fort inn i det. Det eneste man egentlig trenger er Ruters app. Den har all informasjonen man trenger for å ta seg fram i Oslo. Mitt beste tips er å dra på oppdagelsesferd. Det er en perfekt søndagsaktivitet. Man kan for eksempel ta for seg en ny bydel hver uke. Man kan dra på Frognerseteren om vinteren, og man kan dra på Hovedøya bad om sommeren. Det kan være litt vanskeligere å bli kjent i en såpass stor by som Oslo er, kontra hvis man drar til et veldig lite sted. Men det har så mange andre fordeler å bo i en stor by. Det er uendelige muligheter, og til og med nå når jeg har bodd der i en del år, så oppdager jeg nye ting. Så ikke stress, det kommer til å gå helt fint.